skog och hej. Hör på fjällets vänträcklam, ett flocken blod i berg. Hej! Den sången har jag säkert sjungit 100 gånger. Ja, och nu ska vi synge den hela vägen till bestemor. Jag kan glädja dig, Hanne, vår första jul hos bestemor. Åh, Kristoffer, se hur mycket snö här i fjällen. Åh, lite snö ska det inte få stoppet oss. Jag hoppas inte den stoppar julnissen heller. Tänk om man inte vet att vi är hos bestemor då. Ja, tänk om man inte finner oss. Slappa barn, han finner oss, oavsett var vi är. Men, vad är detta? Det blir värre. Se, jag kan nästan inte se vägen nu. Kommer vi till Ukraina? Gör vi? Ta det roligt. Far har allt under kontroll. Ikke sant? Ja, jag ser nästan inte vägen. Sitter vi fast? Hanni och jag vill inte sitta fast. Slapp av. Vi sitter inte fast. Vi bara... Vi har bara stoppat för en liten stund, barn. Vi vill köra vidare om... Här är värmeldingen. Det är mild stormvarsel i hela fjällområdet. Alla vägar är stängt in till vidare. Åh, oh, nej! Vad med bestemor då? Vad med julen? Detta går fint. Vi är trygga här i bilen. Vi bara... Vi sitter här till uvärde i sig. Åh, det är utroligt att vi sitter här på julaften. Se, där borta. Du ser som en hytte. Ja, den ser ganska förlatt ut. Jag vedder på att det står en stor sulten björn och ser på oss nu. Endelig fikk jeg fyr i peisen. Nå blir det snart varmt her. Og det var flaks at vi tok på oss julemat til bestemor, så vi ikke sulter. Sulte? Men hva med de sultne bjørnene utenfor da? Det er så rart å tenke på at vi er her. Hva med julen? Vi går glipp av den. Hør her, unger. Vi vet at dette er en vanskelig situasjon. Men dere vet at vi er glad i dere. Og det viktigste er at vi er sammen. Og Susi... Faren din har forsikret meg om at det ikke er den eneste bjørn i mils omkrets. Derfor skal vi feire den beste jul som tenkes kan. Men hvordan skal vi feire beste jul som tenkes kan? Håpe på et mirakel. Tom, nå er Hanne redd igjen. Si at du må være tøff, sånn som Kristoffer og meg. Si at det er et eventyr. Tom... Hvordan greier julenissen å finne oss her? Jeg vet ikke, Susi. Den som bare visste. Det er forferdelig, for barn trenger julen som en teddybjørn trenger klemmer. Kristoffer, vi må gjøre noe, ellers kan jo ikke dette bli beste jul som tenkes kan. Jeg vet ikke, vi er jo bare to teddybjørner, hva kan vi gjøre? Aha, jeg vet det. Hva? Susi og Tom trenger ikke å gå glipp av julen allikevel. Se, det er hundrevis av trær der ute. Vi går bare og henter et juletre. Har du mistet all stoppen din? Altså, vi er bare et par teddybjørner alene i en mørk hytte. Sa du mørk? Ikke nå lenger. Åh, nei du! Jeg er ikke med på dette, og ikke prøve å ta med meg ut. Nei, det er mørkt der ute. Tenk om batteriene dør ut. Mener du at du er mørkere? Jeg? Lykta superlys? Redd? Åh, jeg er ikke redd. Jeg er vettaskremt. Dette er en rar hytte. Men jeg er enig med... Lykta med Y. Jeg er enig med lykta med Y.
Dessuten, hvordan vet vi hvor vi skal? Kom igjen, gutter! Dette blir som et eventyr! Eventyr? Hva det noen som sa eventyr? Hvem du? Hva du? Charlie Kompass, turistsjefguide. Jeg har vært øst og vest, sør og nord, her og der og hit og dit. Og selv om jeg har vært lenge i den skuffen, tror jeg at retningssansen min er litt feil. Men ikke eventyrsansen min. Jeg slår meg gjerne sammen med dere. Jeg tror du passer perfekt til dette, Charlie. Så, nå har vi en lommelykt som mørkeredd, og et kompass uten retningssans. Vi trenger all hjelp vi kan få. Er det noen flere her som kan hjelpe oss? Noen store og sterke? Det ser ikke sånn ut. Og vi har dårlig tid. Vi har bare noen få timer igjen til julekvelden. Vi er bare to teddybjørner. Vi hører ikke til her. Men Kristoffer, tenk på at for en gang skyld er vi akkurat som ekte bjørner. Ekte bjørner? Ja, nå må vi bare finne et perfekt juletre. Ikke for stort, og ikke for lite. Jeg vet hvor det er. De beste trærne ved Blåfjellbakken. Rett der borte mot øst, eller er det sør? Ja vel. Vent, det er en snarvei. Den burde være her i sted. Se, det er kjennemerket. Hei, bra gjort, Charlie. Ja, det var en god idé, hva? Kom igjen! På farten opp litt nå. Vi finner nok et lite tre som vi kan bære med. Men du, slapp av! Går dette litt på? Nei, bli med meg, det er juletid i morgen, er for sent. Men hold i! Julen kommer bare en gang i år, og ikke går. Føler du det nå? Ikke helt. Ta imot den lukten, ja. Julen er i alle, ta min hånd. Jeg vet ikke, hold i! Kom igjen, Kristoffer! Men det er kaldt og mørkt, og vi er langt hjemmefra. Ja, er du redd, så går jeg nå alene for meg selv. Ikke gå! Går du nå? Ja, hvis jeg kan gå til militær. Ja, hvis du går, så blir jeg med og se hvordan det går. Julen kommer bare en gang i år, og ikke går. Føler du det nå? Kom og ta imot den lukta, ja. Julen er i handen. Er en bjørnefelle? Hvorfor vil noen fange oss? Ikke dere! Ekte bjørner! Ekte bjørner? Mener du at det er ekte bjørner her? Ja, og jeg husker en ordentlig stygging. Terroriserte folk litt nordover. Eller var det sørover? Vi ville ikke vite hvor. Men hva var det nå den sleipingen het? Vi ville ikke vite det heller. Hva skal du ha? Hæ? Se! Det er en liten bever. Beklager, falsk alarm. Jeg trodde det skulle falle. Det er en veldig liten bever, og det er et veldig stort tre. Det er småtter i meg. Jeg vet på at det ikke er et eneste tre her i skogen som jeg, Bobby Sagtan, ikke kan greie å felle. Du er sikkert ganske godt kjent her i skogen. Kanskje du kan hjelpe oss? Vi lurer på, er det ekte bjørner her? Bare en. Men han er ganske velkjent i traktene. Ja, han er faktisk berømt. Sultebjørn? Nå husker jeg. Den største veste med sultebjørn i hele landet. Jep, det er han. Men ingen grunn til å være redd. Det er vinter. Hva så? Vinterdvale, svaret. Gosh, alle vet det. Ekte bjørne sover hele vinteren. Hørte du? Bobby har rett. Vi har ingenting å være redd for. Ja, hvis Bobby vet så mye, kan du vel spørre om han vet hvor Blåfjellbakken er? Det er lett. Alle vet hvor Blåfjell er. Det er rett over sjøen. Sjø? Men hvordan skal vi komme oss over? Vi har ingen båt, og vi kan ikke svømme. Helt riktig. Helt riktig. Ja. Men jeg prøver jo å si det. Det er vinter. Og alle vet at man ikke trenger båt om vinteren. Kom igjen! Det er ikke verre enn å hoppe fra en stubbe. Jeg vet ikke helt, Kristoffer. Jeg tror ikke at teddybjørnen er skapt til dette.
Pet, du trenger bare potene dine. Se her. Kom igjen, Holly. Det ser lett ut. Er du snar, Kristoffer? Se her. Alt du trenger en pote. Jeg klarer det faktisk. Se på Holly. Ja, visst, som jeg sa, bare småtteri. Joho, dette gøy. Mener du dette? Nei, jeg mener alt sammen. Dette var en god idé allikevel. Jep, men dette greier dere ikke. Bare småtteri. Se, nå skal jeg ta en dobbel. Pass deg! Pass deg, jeg kan ikke. Jeg ser ingenting. Vi må finne ham. Ja, jeg blåser i batterien. Der er han! Hold meg, Kristoffer! Åh, kjære! Hjelp han! Hjelp han! Hjelp han! Ja, jo, litt mot vest! Bobby! Åh, min lille gutt! Kan du høre meg? Åh, min kjære Kino, da! Mamma! Ja, kjære! Ja, så du det kule trikset mitt? Hva var det jeg sa? Bare småtteri. Hva har jeg alltid sagt om raser rundt på isen? Og hvis det er noe jeg kan gjøre til gjengjeld, så må dere bare si fra til meg, fru Sagtan. Og så til deg, lille venn. Gi mammaen din en stor, deilig klem. Nå må nok vi gå ivrig som en bever, vet dere. Men takk for at dere reddet gutten min, da. Er du sikker på at dette stemmer? Selvfølgelig er jeg sikker, tror jeg. Kristoffer, se! Der er Blåfjellbakken. Flott. 2000 perfekte juletrær. Hvordan skal vi greie å plukke ut det? Det er perfekt! Ja, visst er det perfekt. Men hvordan skal vi få hugget det ned? Nei! Tenk at vi har glemt å tenke på det. Vi har jo ikke øks. Ingen øks? Kristoffer. Vi dro helt hit for ingenting. Holly. Vi har gjort det vi kunne. Kom nå. La oss gå hjem. Nei. Jeg greier ikke tanken på at Tussi og Tom skal våkne opp til en julaften uten juletre. Men tenk om de våkner om vi er borte. Ja. Det har du rett i. Tross alt er vi bare teddybjørner. Vi hører ikke til her. Kristoffer, det stemmer. Vi er teddybjørner, hva? Og hvis vi skal trøste Susie og Tom, hører vi til her. Fordi vi skal feire jul. Men Holly, vi har ingen øks. Det må et mirakel til for å få feltet. Vær sku her! Ja, jeg sa jo det. Bare småtteri. Gressotebjørn, løp for livet! Fort deg, Holly, fort deg! Er det riktig vei? Kom, der er du videre!
Kom igjen, jeg tror det denne veien. Vent! Vest! Mot vest! Dere må tro meg! Kjæren snar meg! Jeg tror deg, Charlie! Sørtebjørn ikke så tøff. Vet du på at jeg kunne slå ham? Kanskje ikke. Der hytta! Vi må løpe til hytta. Det for sent, gjem deg! Det min feil. Hvis han ikke hadde sett lyset mitt. Det en bjørnefelle. Stopp! Oh, nei! Se her, du, din store slamp! Hør her, Bjørn. Søsteren min ville bare hjelpe deg. Se! Men du reddet livet mitt? Ja, det stemmer, herr Bjørn. Helt riktig. Men dere vekte meg, og ingen vekker den store sorte bjørnen. Vær snill, Bjørn. Vi ville bare at familien vår skulle få feire jul. Jul? Hva er jul? Jo, julen er det beste som skjer hvert år. For da har du muligheten til å vise alle dine kjære hvor glad du er i dem. Ja, da tror jeg at hvis jeg skal vekkes om vinteren, velger jeg julen. Og jeg er meget takknemlig, frøken. Holly! Da takker vi for oss, hun. Ja! Vent litt! Har du blitt helt sprø? Prøver å redde oss. Jeg vet noe. Jeg bare tenkte at for å få flyttet juletrøtt trenger vi noen som er veldig stor og forferdelig sterk. Stor og sterk? Jeg er begge deler pluss mer. Kanskje jeg kan hjelpe dere? Vil du det? Virkelig? Det er en ære, frøken Holly. Tross alt reddet du livet mitt. Vi må skynde oss. Ja, kom igjen. Det er snart morgen. Treet er på plass nå. Resten er opp til dere. Snille Bjørn. Dette hadde vi aldri greid uten deg. Tusen takk for hjelpen. Det var en sann glede. Nå vil jeg ønske dere en meget gledelig jul. Gledelig jul! Aldri å bli noe lignende. Vandrende teddybjørner, snakkende lommelykter. Nå rest gjør det, Holly. Trenger litt mer pynt. Sir Christopher, og ikke glem nederst på treet. Perfekt. Er det klart, Charlie? Kom inn, lykta. Bare fly inn. Jeg vil at hele treet skal dekkes. Og ikke glem smågreinene. Kom, lyselykta! På tre. En, to, tre! Nord til sør, øst til vest, av alle juler, er denne best. Den aller beste! Vi er langt ut i skogen. Selv julenissen vet ikke hvor vi er.
Fort, alle sammen på plass! Mor, far, kom! Se, det jul, det jul! Se, et tre og allting! Kjære, hvor kommer det treet fra? Og hvordan kom bamsene våre hit da? Ja, var det ikke sengene våre i natt? Og asynten? Men hvem har gjort alt dette da? Det vet du, far! Gjør jeg? Julenissen fant oss! Akkurat som du sa! Har du gjort det? Var det deg? Det er fantastisk! Det er forbløffende! Det er nydelig! Den beste julen vi har hatt!